Er du en sint terrorist som planlegger selvmordsaksjon? Nå finnes det en mye bedre måte å dø på. Ikke spreng deg. Heng deg! Med heng deg er det kun du som dør. Den er enkel å bruke og passer alle terrorister. Enten du er høyreekstrem eller IS-tilhenger. Den åpnes, festes og strammes slik. For deg som likevel ønsker å avslutte livet med et smell, legger vi ved ikke bare én, men tre morsomme overraskelser. Heng deg har rask levering slik at du får produktet før du rekker å ombestemme deg. Vi har mange fornøyde kunder. Så ikke spreng deg. Heng deg!